I dag skal vi fortsette med kovarians. Kovarians som i kapittel 6.3 i kompendiet. Før det så skal jeg bare gi en liten beskjed. Hvis vi går på Facebook-gruppa vår, så ser dere det at jeg har lagt ut en beskjed om at del 2 i kompendiet ferdig. En gratis PDF-versjon av kompendiet finner dere på Fronter eller på Himalex. I tillegg til det så kan dere kjøpe det på bokhandelen rett her ute. Det er 178 kroner det koster, tror jeg. Men om dere foretrekker å skrive det ut selv, så er det også lov. Dere behøver ikke å kjøpe. Dere kan skrive det ut selv hvis dere vil. Men det som er fordelen med å ha originalen da, er jo det at det er fargekopi og sånn da. Så det kan være bra å ha det, for så vidt det går vel an å printe ut selv det. Men de som ønsker å bestille, kan bestille det på denne e-mailadressen. Og det er bare å sende en mail for dere som ikke har mulighet til å komme og kjøpe på bokhandel. Send det bare til denne mailadressen, simoldebok@krøllalfa, og så sender de til dere i posten. Det var beskjed 1. Beskjed 2. Jeg har lyst at dere skal i enda større grad bruke Facebook enn det dere gjør, faktisk. Facebook er egentlig bare et ekstra tilbud som jeg gir til dere, for der kan vi diskutere ting, og dere må ikke være her selvfølgelig, for alle viktige beskjeder kommer jo her på video og på tavla. Men det er et bra ekstra tilbud. Og hvis vi ser for eksempel hva jeg har gjort i helga, så har jeg begynt å skjønne etter hvert hva en del synes er vanskelig. For eksempel det her med kombinatorikk. Dette er en del som har misforstått litt, og i den sammenheng så laget jeg en plakat. Se på den plakaten. Jeg så også at det var mange som sliter med det her med... Ja, jeg så også med varians, så skrev jeg opp også at en liten plakat på dette. Og her oppsummerer jeg veldig i kort form hva som er essensen i forelesningene, og hva som er essensen i teorien. Og jeg la ut 4 plakater i hvert fall, og det her var om forventning. Og så sa jeg noe om oppsplitting av utfallsrom, for det var det mange som hadde trøbbel med. Oppsplitting av utfallsrom. Hvis vi splitter opp rommet i 2, for eksempel at du kjøper eller ikke kjøper, eller går konkurs eller ikke går konkurs, så en sånn toersplitting av utfallsrommet er veldig hensiktsmessig. Og den oppsplitting av utfallsromsetningen kan vi bruke i forbindelse med den øving 3 som vi hadde med konkurs og ikke konkurs, med KPMG-modellen. Vi kan bruke det i forbindelse med det at Elmo ble kjøpt opp av Sparebank Møre og så videre. Kjøpt opp K eller ikke kjøpt opp. Enten så blir det kjøpt opp, eller så blir det ikke. Og det er en toersplitting av utfallsrommet. Og da kan jeg spørre spørsmålet, hvordan vil oppsplitting av utfallsromsetninga være i det tilfellet? For i det generelle tilfellet, da, det er ikke sikkert dere ser dette her. Vi har fått en ny pære, så kanskje det er litt bedre projektor nå. Så er det sånn at det her er på den formen utfallsrommet er på i kompendiet og i formelsamlingen som vi skal bli ferdig med i løpet av uka. Men hvis vi har den toersplittingen, for eksempel eller den der skjenkeroppgaven med fyllekjøring, altså enten så er du skyldig eller ikke skyldig, så ser den sånn ut. Og det å komme fra den vanlige AB-formen og anvende det på vårt tilfelle, kan være litt av utfordring. Og derfor har jeg laget en liten plakat på dette. Jeg laget også en liten plakat på komplementsetninga. For igjen så kan jeg da spørre spørsmålet. Dette er jo komplementsetninga, det som står helt øverst her. Dere ser kanskje ikke dette, og i hvert fall ikke på video, men gå inn på Facebook. Og da kan jeg spørre spørsmålet, hvordan ser komplementsetninga ut når vi har betinget sannsynlighet? Betinget sannsynlighet, hvordan blir komplementsetninga da? Hva er det som skal nåttes? Er det vi vet som skal nåttes, eller er det det som står foran?
Ja, min huskeregel at det vi vet, det liksom vet vi uansett. Uansett skal det si, det endres ikke, så det det foran. Og det i hvert fall min huskeregel, at det som skal nåttes, det altså annen. Mens det vi vet, til høyre for gitt datstreken, det uendret. Og det var det mange som spurte om, og derfor så laget jeg en plakat på dette. Så gå aktivt inn på Facebook og bare scroll nedover, for det mye læring i det. Og bare se diskusjonene, se plakatene som jeg har lagt ut, og gjerne spør. Og det som kan dere også huske på, bare en sånn liten kommentar, de aller fleste datamaskiner har noe som heter snipping tool. Det heter snipping tool, sånn som dette, og når du gjør det, så kan du bare skjære ut ting. Det snipping tool. Og det kan være veldig hensiktsmessig for å spørre spørsmålet. Og du ser at de bare skar ut dette her nå. Jeg bare googlet på nettet og fant bildet av bokhandelen, og så skar jeg ut første siden av del 2. Og når jeg da går på Facebook, nei, kanskje, der er det. Nei. Når jeg da går på Facebook, så ser dere at den nyeste beskjeden jeg la ut, den ble sånn, med et bilde. Slik at det kan gjerne også spørre spørsmål om tekst, men hvis dere klipper ut et bilde, så kan det også være ganske hensiktsmessig. Og ikke minst, dere bare tar mobilene deres, og tar bilder av løsningene deres, og så kan de kommentere det direkte. Og det aller beste er at vi tar det i Facebook-gruppa, for når vi tar det på Facebook-gruppa, så hjelper sikkert fryktelig mange mer, enn når vi tar det på private chat, der det bare en til en. Så tar det gjerne på gruppa vår, og det bare en lukket gruppe som bare vi studenter ser, og ingen andre. Det ligger ikke åpent på Facebook, det kun vi som medlem i gruppa. Greit. Da går vi til dagens tema, kovarians. Så da kan alle slå opp på side 171 i kompendiet, det kovarians. 171. Og da ser vi det at kovarians er per definisjon dette her. Så hvis dere slår opp på kovarians på side 171, så er det et par kommentarer. Det vi skal gjøre nå er å stirre på den formelen der og prøve å forstå den. Fordi at mange av dere synes at det forferdelig mange formler. Og det det, men jeg vil påstå at vi skal forstå hver enkelt formel. Så vi slipper å huske på dette her. Og når vi ser symmetrien og det store bildet, så blir det her mye enklere. Starte med et ja-nei-spørsmål. Kovarians. Er det en forventningsverdi, ja eller nei? Kovarians. Er det en forventningsverdi, ja eller nei? Ja, det er en forventningsverdi, det riktig. For det står jo her, expectation. Og da spørsmål nummer to. Hva er det en forventningsverdi av? Hvis jeg skal skrive ett ord, hva er dette der for noe? Det er jo satt klammer rundt her. Det er error, ja. Helt riktig. Helt riktig som blir sagt her. Error. Error av for y, da, kan vi si. Og hva skal vi kalle en karen her? Error av x. Error av x, og der x er en stokastisk variabel da. Så hvis vi bare gjør sånn, og så sånn. Da spør jeg spørsmålet, dette er bare en definisjon. Så det forventning av error x gange med error y, og det kalles kovarians. Og vi skal straks fortelle litt om hvordan vi tolker kovarians. Det skal vi si litt om ganske snart. Og det ser vi også her. Kovarians, det her er error x, og det her er error y. Ok, hva er problemet med denne her nå? Det var for øvrig det samme som var problemet med empirisk kovarians. Empirisk kovarians.
som dreide seg ikke om stokastiske variabler, men empirisk kovarians dreide seg derimot om observasjoner. Så på samme måte som denne hadde et problem, et tolkningsproblem, så har også denne det. Og hva består det problemet i, veldig forenklet sagt, en setning? Hva problemet med kovarians? Hva problemet med denne? Precis. Og det hun sa var svaret vanskelig å tolke, og svaret vanskelig å se betydelsen av. Det rett. For om vi får et tall, for eksempel minus 200 000, jeg tror det var det vi fikk når vi regnet på et eksempel her. Hva betyr det? Det vanskelig å si. Derfor må vi spørre spørsmålet. Det her er stort eller lite i forhold til noe som er relevant å sammenligne med. Og hva er relevant å sammenligne med? Jeg tror folk sier det, men jeg sier det uten å si lyd. Hva er det naturlig å sammenligne med her nå, for å se om denne størrelsen her er stor eller liten i forhold til hva? Hva skal vi sammenligne med da? Jo, da sammenligner vi med standardavviket til x ganger standardavviket til y. Så avhengig av om denne er stor eller liten, det er sammenlignet med tilhørende standardavvika. Og da bare deler vi på de standardavvika, for det var standardavvika av x gange, setter jeg en prikk der, gange standardavviket til y. For da begynner den her å få noen egenskaper. Og la oss se på det. Og da kan vi slå opp på side 177. Så skriver vi her, kommentarer, og slår på side 177. Og da var det kommentar, la oss kalle det bare kommentar 1. Og da innleder spørsmål, hvilke numeriske verdier kan en kovarians ha i prinsipp? Positiv eller negativ, null eller ikke, begrenset eller ikke. Hvilke verdier, numeriske verdier kan kovariansen ha i prinsipp? Negativ, positiv, null, alle mulige verdier, eller en begrenset? Kovarians. Alle, ja. Alle mulige verdier, jeg vet ikke om vi får plass til deg. Skal vi se, hvis vi setter en pil inn på selve fyrkantboksen, og så skriver vi det her, er noe som vet hva det betyr? R er medlem i element i, om du vil, alle reelle tall. Og alle reelle tall, det er både positiv og negativ og null og alt mulig rart. Ingen begrensning. Så her kan være alle reelle tall. Altså alle tall, om du vil da. Alle tall kan vi skrive i bakgrunnen. Mens den roen her, ro av x og y, hva kan det si om den? I motsetning til den karen der, hva kan vi si om den da? Positiv, negativ, alle mulige tall, eller? Kanskje bare større enn 1. Kanskje bare større enn 1, nei, det er riktig. Sånn, i hvert fall bare mindre enn 1, det er helt rett. Kan vi si noe mer? Det er helt rett. Kan vi si noe mer? Null er også et reelt tall. Negativt er et reelt tall. Kan den her være null? Kan være null, det er riktig. Kan den være negativ da? Ja. Kan vi si noe mer? Kan ikke være mindre enn minus 1, ja. Det er helt riktig. Kan den være minus 1? Ja. Så den må være mindre enn eller lik der. Det er helt rett. Så la oss se på et spesialtilfelle for å forstå tolkningen av den størrelsen her. Hvis roen er lik null, hva det betyr? Et ord på jakt etter. Ingen sammenheng, ja. Det er helt riktig.
Jeg vil være litt mer presist da, at de er ukorrelert. Ukorrelert, altså x og y ukorrelert. Altså det ikke noe sammenheng da. Altså det ikke noe lineær sammenheng. Så jeg kommer litt tilbake til. For det kan hende at det en sammenheng mellom x og y. Men det her sier bare om det en rett linje sammenheng eller ikke. Det kan være noe annet, for eksempel en kvadratisk sammenheng. Sad face eller smiley face. Så det kan være andre kompliserte sammenhenger, men det ingen lineære sammenhenger. Skal vi snart komme tilbake til. Rho av x, y, la oss si at den ekstremtilfelle minus 1. Det et ekstremtilfelle fordi at det den mest negative, det mest ekstremtilfelle som ytterste. Hva det betyr? Rho x, y er lik minus 1. Hva det betyr at rho x, y er minus 1? Det har en veldig klar tolkning. Ingen tvil om hva tolkningen der. Ingenting som diffust akkurat i det tilfellet. Her det litt tullete sagt, nesten alltid diffust. Utenom at når det null da, for da skjønner vi da ikke korrelasjon. Men ellers er ting diffust her nå, kan du si. Ja. Korrelert i negativ retning. Altså det en lineær sammenheng mellom x og y, det helt riktig. Så det en lineær, kanskje vi skriver negativ lineær da, så det betyr at da går den nedover, kanskje vi skal skrive det. Skal vi se. Negativ lineær sammenheng. Mellom x og y, skriver veldig kort på tavla her nå. Og det kaller vi også bare en negativ korrelasjon. Negativ korrelasjon. Og da blir den andre ekstremiteten, hvis vi kaller det 4, så det rho x, y. Er lik pluss 1. Hva betyr det? Nesten bare å se her igjen. Da går det en positiv lineær sammenheng. Skal vi se, kanskje vi gjør det sånn. Pos-liden. Sammenheng. Mellom x og y. Mellom x og y. Også positiv korrelasjon, sier vi da. Og det femte og siste punktet. Ja, et aspekt til som også var viktig med en roen der. Et aspekt som var viktig med en roen der, som den egenskap som den der ikke har. Som var ett ord på jakt etter egentlig. Enhetsuavhengig, det helt riktig. Enhetsuavhengig, det helt rett. Er det noen som vet hva det betyr det i praksis? Enhetsuavhengig, hva betyr det? Ja, altså den enheten som her, at hvis vi regner ut korrelasjon mellom priser da, på to varer, for eksempel. Priser mellom to varer, så blir det her en nok i andre faktisk. Og så blir den også nok, og den nok.
Och då vill den försvinna totalt, så att det blir uavhängig, uansett om vi regnar ut det där I norska krona, dollar eller pund, så är det helt uavhängig av vilken enhet vi brukar. Det blir ett tal uansett. Och det är bara ett tal utan benämning, så det gäller lika mycket I USA som det gäller I Norge. Det är bara ett tal. Bra. Så vill jag komma med ett par andra kommentarer. Ja, låt mig si följande ting. Här skriver vi upp. Här skriver vi upp de tillsvarande storleksan för observationer. Och vi ser egentligen att de är helt lik, för det att vad kan vi kalla det här? Hvis vi ser bort på det här nu, vad vill du kalla denna faktorn här I ledet? Error y. Error y. Och vad vill du kalla den faktorn här I ledet? Error x. Och då ser vi att det är helt likt. Enaste det som är skillnaden är att innebyggd här så ligger liksom vektingen när vi skriver ut att det här är en förväntningsvärde så ligger det här I ett vekting. Och det kan vara forskjellig vekting från värde till värde. Men vad kan du säga om vektingen här då? Är det en vekting överhuvudet? Den är lika. Ja. Den är den samma. Så här är samma vekting så det är faktiskt en ganska sträng analogi där. Nästa. Och den här hade samma problem med tolkning och samma problem med enhet som det denna har. Och samma problematiken. Och det löste vi med att se på denna. Ja, och det gjorde vi också här. Vi löste bara med att dela med det som är standardavviket. Och det är standardavviket vi delar med här. Hvorfor står det varians här då? Där står det sx och där står det kvadratrot av varians. Är det det samma eller analogt? Ja. Får vi huska sammanhanget mellan standardavvik och varians? Men nu ska vi se en liten artig ting. Det här är en liten kommentar som jag syns är bra själv. Är det någon som huskar definition av varians, alltså vanlig varians när vi har en stokastisk variabel? Är någon som huskar det I huvudet? Var av x, vad är det? Är någon som huskar det I huvudet? Varians, är det en förväntningsvärde, ja eller nej? Är varians en förväntningsvärde, ja eller nej? Ja, varians är en förväntning. Det är det. Varians är en förväntning, men vad är det förväntning av? Är någon som huskar det? Är någon som huskar vad varians är en förväntning av? Är på jakt att det är något sånt här. Vad är varians en förväntning av? Detta är varians. Varians av en stokastisk variabel, det är bara förväntning, det är ju en, av error I andra. Hvorfor skriver vi upp detta här? Vad har detta med det vi egentligen snackar om att göra kovarians?
La oss se. La oss se på et spesialtilfelle av den karen her. Kovarians, kov, x, y. La oss bare se på et litt tullete tilfelle, da, kan du si. Men la oss si det at x og y det samme. La oss si bare helt hypotetisk at x og y det samme. Da blir det x der, og så blir det x der og x der. E av x der nå. Hva som står inni her nå da? Da står det error i, x-error i andre, ja. Det helt rett. Men x-error i andre, det jo dette. Så, ko. Se på ordet her. Hvis vi holder over ko, hva får vi da? Da får vi varians. Så kovarians, det på en måte et litt mer generelt begrep enn varians. For hvis vi setter bare x lik y, så blir det så her lik, da blir det jo bare varians da. Så det vi kan skrive, dersom x lik y, så det bare en huskeregel altså, så kov, komma x, blir det da, ikke sant? For x som ulik, så blir det kov x, x. Det blir. Søren får i plass til dette her da. Er lik e av x minus e av x. Og så blir det samme en gang til. E av y da, men y er nå x. Men dette her er jo bare i andre. Så det blir e av x minus e av x i andre, og det liker varians av x. Trenger egentlig ikke alle som mellomregninger her. Jeg kan egentlig bare skrive opp dette er nok. Hvis dere ikke vil, så trenger dere ikke bare skrive om mer enn dette. Der har vi det. Kov xx er var x. Det er egentlig bedre å skrive enn alt det fjaset her. Kov xx er var x. Det ser du egentlig utenom hva regning. Trenger ikke alle så der unødvendige mellomregningene her. Det er min huskeregel. Men det står ikke i kompendiet akkurat dette her. For dette er på en måte det er litt sånn uoffisielt, og du liksom vil snekre det hjemmelaget. Husker regler, men det ikke så verst å gjøre det faktisk. Og min huskeregel er kovarians. Hvis du bare hell får ko, så får du varians. Ja, men det når x liker y, da får du bare varians. Da vil jeg at vi skal gå på side 178 i kompendiet, for der har jeg et nytt sett med kommentarer. Så mens vi skal tavla 178. Og det er et nytt sett med kommentarer. Ok, og det her jeg synes jeg litt vanskeligere, for det er litt vanskeligere å få kloa i, men la oss prøve. Kommentarer. Kommentarer. Og vi på side 178. Så tar vi kommentar 1.
Og kommentar 1. Uavhengighet. Sterkere. Sterkere. Enn ukorrelert. Så uavhengighet og ukorrelert er faktisk to forskjellige ting. Og det ene er sterkere enn det andre. Og her i alle fall min private huskeregel som vi faktisk har delvis skrevet en fotnote på. Og den følgende huskeregel da. Hvis du har verdens beste tid på 10 000 meter skøyta. Hvis du har verdens beste tid der. Så du også så du også minst like rask som den raskeste skøyteløperen i Norge. Og så du verdensmester og har verdens raskeste tid på 10 000 meter skøyta, så det automatisk sånn at du minst like rask og sannsynligvis raskere enn den raskeste i Norge. Hvis ikke Norge tilfeldigvis en Johan Olav Kvåst som har verdensmesteren da, verdensrekorden, men det vel ikke noe lenger. Så du verdensmester eller har verdens raskeste tid, så har du også minst like rask tid som en norgesmester. Så det å være verdensmester på en måte et sterkere krav, en større prestasjon, å være verdens beste, enn å bare være Norges beste. Så det jeg skriver her da, det her bare min egen private kommentar da. Jeg skriver her, verdensmester, VM. Og det her norgesmester, NM. Det min huskeregel. Jeg har ikke noe med statistikk å gjøre, men en god huskeregel allikevel. For analogien er bra. To. Dersom to stokastiske variabler uavhengig, så de også ukorrelerte. Altså, jeg tar en konsekvens av det egentlig. Uavhengig, så det pil den veien, implikasjon heter det, så de også ukorrelert. Bare en liten ting. Er det noen som husker definisjonen på uavhengighet? La oss prøve å se om vi greier å skrive den inn der. Er det noen som husker definisjonen på hva det betyr at de er uavhengige? Hvis du har en stokastisk variabel som beskrevet av en sannsynlighetsfordeling, P av x, kortversjonen, ja. X, y. Hvis de er uavhengige, hva kan vi si om den sannsynlighetsfordelingen? Altså stikkord, i hvert fall min private huskeregel, ekteskap, eller havarert sådan. De er separert. Hvordan kan du skrive en sannsynlighetsfordeling P av X, y for to stokastiske variabler, dersom de stokastiske variablene er uavhengige? P av x, y er da lik P av den ene gange P av den andre. Så dette her, det uavhengighet mellom stokastiske variabler. Da det vektingen deres kan splittes opp. Vektingen deres er separat. Og ukorrelert, det betyr jo bare roen lik null. Eller kovariansen om du vil. For en ene lik null, så en andre også lik null. Det definisjonen på ukorrelerte stokastiske variabler. Da kovariansen lik null, eller sagt på en annen måte, roen lik null. Per definisjon. Uavhengighet som et sterkere krav, som et verdensmesterkrav, det dette. Og det et sterkere krav, hardere krav. Men det betyr at hvis du verdensmester, så det automatisk også den Norges beste tid. Automatisk, minst like. Sannsynligvis er det også bedre. Men det ikke sånn, fordi om du Norges mester, så betyr ikke det at du verdensmester. Det kan det være. Hvis det er en nordmann som har
verdens beste tid på 10.000 meter skøyter, så er det den veien. Men det går alltid den veien, men ikke alltid den andre. Skal vi se. Tre. Ja. Det er en ting som jeg er nødt til å si, ja. Jeg må vente med den kommentaren tre her. Jeg må vente litt med den kommentaren tre her. Vi venter litt med den, for det er den vi skal se litt på nå. Så før vi kommer på kommentar 3, så skal jeg presentere et teorem. Og det teoremet, det står, eller læresetningen, står på side 174. Kan alle slå på side 174? Og det er en setning om kovarians, kovarianssetninger om du vil, som jeg skal skrive opp uten bevis. Men, og det på en måte gjør det litt vanskelig, og det er det som gjør at ofte at det blir vanskeligere å forstå ting, for da blir det mer litt sånn overfladisk. Hvis vi har vært virkelig djupe teoretikere, så skal vi gått inn og utlede denne setningen her, men det skal vi ikke gjøre nå. La meg bare presentere henne. Og det er en setning som må egentlig bevises. Og vi kan kalle den på side 178. Kovariansetninga. Det er på en måte et eget produsert navn, bare for å ha et navn på henne. Og den sier følgende. Vi snakker om stokastiske variabler, så det er x, y er lik stokvar. Da er det sånn at en kovarians mellom x og y, det kan skrives på følgende måte, e av x gange y minus e av x gange e av y. Så det er en firkant her som indikerer at her er setningen ferdig. Med andre ord, den kovarianten som er per definisjon, dette her, per definisjon dette, så gjør vi en 4, 5, 6 mellomregninger, og så kommer vi hit. Altså, vi starter med definisjonen, for det er på en måte utgangspunktet. Og så gjør vi litt regning, og så kommer vi hit. Og da spør jeg spørsmålet, nå har jeg presentert hele teoremet her. Står det noen forutsetninger her? At det her gjelder vis og bare vis, eller gjelder det alltid? Det her gjelder vis og bare vis, eller gjelder det alltid, den setningen her, slik dere ser det? Og jeg har presentert all relevant informasjon på tavla nå. Hvis forutsetter jeg noe, eller gjelder det alltid? Altid, det har jeg vel sagt. Du kan si at okay, det dreier seg om stokastiske variabler, men det er på en måte, underforstått. Så lenge vi snakker om stokastiske variabler, så gjelder det her alltid. Så om dere vil, skriv på dette. Det betyr gjelder alltid. Gjelder alltid. Det er ikke noen forutsetninger her. Det er ikke sånn at x og y må være uavhengig. Ingenting med det å gjøre. Det er ikke sånn at x og y må være korrelert, det her gjelder uansett. La oss ta et spesialtilfelle av dette her, og se hvordan ting bygges opp. La oss bare akseptere at sånn er det. Og så la oss nå ta et spesialtilfelle. For dette gjelder alltid. Så det gjelder også når x og y er uavhengig. Det gjelder også når x og y er ukorrelert. Det gjelder liksom uansett verdensmester eller norgesmester eller whatever. Dette gjelder alltid.
Men la oss se nå på spesialtilfellet dersom. Og dette et dersom-setning. Dersom. Dersom x og y ukorrelerte. Og hva betyr at x og y ukorrelert? Da roen lik null. Men når roen lik null, kan du da si om når den null? Hva kan du da si om kovarianten også? Den også null. Så hvis roen null, så også den lik null. For det lovet å ta 0 delt på 7. Det fortsatt. Så vi kan si det sånn da, hvis vi bare kladder litt her. Kladder litt her. Hvis vi ser på en roen, hvis 0 lik 0 delt på 3 ganger 8. Ser dere det? Så hvis det her vår ro. Ro av x, y. En karen der. Og så det her vår kovarians. X, y. Det oi, sånn. Det en karen der. Enig? Så det eneste tilfellet, det trivielle tilfellet når det null, at de sammenfallende. Da liksom betyr ikke, det null, så det null, uansett hva vi sammenligner med. Right? Null ingenting, uansett hva vi sammenligner med. Men la oss si at de ukorrelert. Ja, men det betyr jo at kovariansen like null. Dersom på hvem, så ja, men da den karen her lik null, da. Hvis den lik null, når den ukorrelert, så får vi at null lik e av x ganger y, minus e av x, ganger e av y. Ok, nå har jeg skrevet opp den versjonen der på tavla, og så har jeg oppe et spesialtilfelle her nå, på projektoren. Er det noen forskjell på dette her? Se på disse to der, og sammenligne. Sammenligne denne og denne. Sammenligne disse to der. Er det noen forskjell? Har noen sier nei? Ja, altså det vi kan si da, det da hvis vi sammenligner denne her da, med denne. Er dette og dette samme ting igjen, denne og denne? Er det samme ting igjen? Ja, det er samme ting igjen. Men her snakker vi om uavhengighet. Men det kommer an på litt hvor sterkt krav skal vi ha. Det som står der. La oss se på akkurat den her, for den litt viktig. La oss se det som står på projektoren, og så sammenligne. For det er på en måte to faktiske versjoner av samme ting, eller to måter å lage to spesialtilfeller av det generelle teoremet. Så ser vi en projektor, altså det kompendium da. Kompendium. Og det sier det at dersom x og y er avhengig, altså x, y er like uavhengig, som er å skrive her verdensmester. Right?
Da gjelder dette her, står det, at disse lik. Hvor har vi det fra da? Jo, det tror vi har fra teorem litt tidligere. Det tror vi har her. Fra 100, det trenger ikke dere å slå opp. Men dere skal slå opp for dere. Der har de på 165, så har jeg dersom de uavhengige. Dersom de uavhengige, så gjelder dette her. At e av x ganger y lik e av x ganger e av y. Sånn, dette her separert om du vil. Men siden, hvis vi ser på disse her, hvis disse lik, så jo denne og denne lik. Og hva kan du si om kovariansen da? Hvis den og den lik, altså hvis den her for eksempel 7, og så den her, og så produktet av disse to også 7, så blir 7 minus 7 0. Men da kovariansen lik 0. Som betyr kovariansen x, y lik 0. Og da det Norges mester. Så hvis vi ser på det her, det som står i kompendiet dersom du verdensmester, så gjelder dette, det teorem vi har sagt tidligere, og da selvfølgelig også kovariansen lik 0, altså du Norges mester. Ok, hva var det jeg faktisk egentlig skrev her da? På tavla. Skrev egentlig noe annet her, la oss se. Dersom de ukorrelert. Altså, dersom de x, y. X, y lik ukorrelert. Altså, Norges mester. Hva da? Ja, da de e av x ganger y lik e av x ganger e av y. Med andre ord, dette her litt for sterkt krav. Men hvis du en verdensmester, så er det ikke tvil, da er det i hvert fall sånn. Men det faktisk nok at du Norges mester for at vi skal greie å gjøre den separasjonen. Separasjon. Så hovedpoenget hvis du verdensmester, så er no question about it, da går det i hvert fall å ta den separasjonen. Men egentlig så holder det at du Norges mester. Det nok. For hvis du Norges mester, så kan du fortsatt gjøre den separasjonen. Så litt sagt, litt forenklet sagt, dette overkill. Det ikke offisielt dette her å bruke overkill-ord i statistikk, men la oss gjøre det for vår egen del. Så hvis dere gjør sånn, overkill. Da det i hvert fall i orden, hvis du verdensmester. Men det faktisk nok at du Norges mester. Det holder for å kunne gjøre separasjon.